YOLO! Han har sovet i dag. Må prøve å spille alle sammen, ok? Ja. Min favorite. Åh, det er de! Åh, han er slice! En oppkatt. Hva gjør? Hva gjør? I'll be busy soon enough. Ok, hva er det jeg gjør for noe? Reflektor skudd. Nei. Hva er dobbelt jump? Åh, så deilig! Noen, noen. Hva er det jeg ser? What do you spy with your gorilla eyes? Damage increased. What are you looking at? Attack commences in 30 seconds. Greetings. I'm my tactical fighter. Vi kanskje... Nei, kanskje ikke gode døren. Kom igjen langt. Get ready to move. Skal jeg være rett bak der nå? Ja, oppi. Hvor er du? Er det der oppe? Jeg er oppe her, jeg er oppe. Ok, ok. Har du kommet opp dit? Jeg kan hoppe, høyt. Skal vi ta opp her, eller? Ikke? Ja, den her, ja. Der, da. Ingen sniper, jeg gjør sniper der, ja. Å, herlig, det var rart, jo. Jeg fikk selve piloten også. Der satt den fyr der i hjørnet, eller oppå han er. Eller oppå han tøysen. Se på den her, du. Hva er de laserne på nå? Det er jo ene supporten som kan sette ut. Jeg tok de, siden jeg ble hit. Jeg skal ikke heale, altså. Sorry. Det går bra, du. Heale, kom her. Bare skytt piloten, lille jenta. Langt! Langt! Ja, ja. Coming mer! Ah, hørs! Rett meg da. Åh, bakom, bakom! Nei! Aaaaaaah! Get the fuck away! Er det noe over oss? Oi! Ja, jeg må skutte. Jeg ble tettig. Er det Widowmaker, eller? Widowmaker og... Ja! Ja, jeg kan reflekte vi, kan jeg ikke da? Ok, kom igjen. Du kan skyte sniperen i hodet. Den går der du blekker. Det er så OP. Eller, det er veldig bra. Bastion er enda morsomere å gjøre det mot, for du kan drepe han. Han bare skyter en kort burst. Det er helt vildt. Men det er en heal, da. Ja, pass opp på overfra de... Jeg så det jeg drepte en annen oppe der. Ja, det skal være to til der oppe. Tactical visor activated. Protect the payload. Enemy turret. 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 Jeg traff dragen, jeg skiftet av forholdet inn i en drage. Heroes never die! Fuck back! Men avbryr meg ikke jeg dør, ja. Jeg drev alt meg opp her, ja. Jeg fikk drept han, så jeg sa. Åh, her har du en hel gjeng! Gud! Ja, men... Det er ingen rolig til en lang bak. Nei, jeg lover det. Ekstra damage. For Genji? Ja. Var det dragen? Eller var det Hanzo? Det er Hanzo som har dragen. Hold inn FB1. Ja, bombe! Bombe! Get the fuck away! Ja, vi vant det likevel. Det var semmersbombing det der, altså. Den dreper deg så lenge du er i line of sight, har jeg hørt. Såpass range. Det var kult, jeg vil spille han igjen. Ojo. Fikk han det? Ja, jeg bare stod opp på deg. Draget, så snart på. Åja, nå var det klart meg midt i krynet, jeg. Jeg dashet inn i den, jeg. Nei, resten så drepte han etter. Det tok lang tid. Vi tar Linux, da. Han har 72% kill participation. Såpass. Det er ganske bra.